skal prøve å gjøre meg litt forfattelig, for det et problem jeg har, så. Jeg heter Bjørn Tore Kjølholt. Jeg jobber som sjørøttveileder i Norges Jeger- og Fiskerforbund. Akkurat nå befinner jeg meg i Ingedalsbekken i Sarpsborg, sammen med en fantastisk dugnadsgjeng. Den bekken her ser kjempefin ut. Som dere kan se, vi har grønne, frodige vegetasjonsbelter på begge sider av vassdraget. Men i bunn, altså i selve bekken, der ser det ikke så fryktelig trivelig ut. På oversiden av Ingedalsbekken, flere kilometer østover, så det landbruksarealer. Og de siste 100 årene så har den bekken her blitt veldig påvirket av avrenning, av fin masse. Så det vi skal gjøre i dag å tilføre grus og sten i bekkeløpet, for det grus og sten som sjørøtten veldig glad i. Morten Pedersen, utgangspunkt fra Sarpsborg Jeger- og Fisk. Vi har holdt på med bekkekultivering i ca. 20 år nå. En annen bekk, en nabobekk her, som heter Storlike. Så nå har vi sett litt potensial i den bekken her da, som renner ut i Løkkevika. Ingedalsbekken. Så nå lager vi rett og slett gytestrekk da, for sjørøtt som kommer om 4-5-6 uker. Så det kommer til å bli veldig bra. Her det jo stort sett lerebånd og litt naturlig stein som de har gytt på før. Så nå får de en fin gytegrus som de kan begrave rogna sin i da. Så det ser frem til. Ja, det som vi også gjør, vi bygger litt terskler som vi ser her. Da kan vi bare bruke egentlig gammel stokk og så bare pakke den inn med litt stein så den ligger litt da. Nå vil jo bli høstflom og mye vann her, så vi får se hvor lenge det ligger, men det vil også øke vannspeilet litt som du ser her. Og så lager vi litt sånn trakter sånn at det blir en vannstrøm midt i renna her. Så legger vi da gytegrus på oversiden, og da vil fisken finne den plassen som veldig attraktiv. Og legge rogna sine og grave ned rogna. Og da vil den også ligge veldig stabilt og fint da. Det vil jo noe flytte seg, men det får vi ikke gjort noe med. Det liksom naturen som styrer her da. Men alt vil jo flytte seg nedover også, så det vil jo også bli fisk av rognen som flytter seg, og så vil jo grusen også flytte seg da.